I'm standing right before you with nothing in my hands. Got an empty pocket and nothing to pretend. But I'll be the one for you, and if you're asking me why, I can give you everything, everything that money can buy. That money can buy. Love is what money can buy. Love is what money can buy. Very much in the mix here for Florian Seychelles. I think he's going to have to go all on his own. Where are Direct Energy, are you asking, as a group? That is Holland, by the way, for Francis Dejeu, who hits the front right now. Brian Kocar is there. Holland's also in the mix. Trader is also very much at home. But this is the drive for the line right now. And it looks like Direct Energy are going to live up to their billing of favourites here. And indeed so. Kocar just about makes it on the unwind. I'm standing right before you with nothing in my hands. Got an empty pocket. Kristoff staying with him. They're going to do it in single file by the looks of things. So Kristoff goes to the right hand side of your screen. There goes Kittel. Not quite just yet. Petit's picked it up. Petit picked it up early. Kittel tries to pick him up and does so. Good work here as well. They're driving into the line. And suddenly it's Kristoff that's going to hit it, I think, at first. Oh, and it was close between himself and Edward Turns at the very line. Kristoff believes he's got it. Og der det 300 meter igjen, og da oppgangen i opptrekk i full gang, så blir det en luke! Det blir en luke! Oi, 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 Alex, dette får du servé og et sølvfat! Så prøver Degen Kolb å komme bakfra, men han har jo fotballbanen å gå på! Stoppet seg! Han oppe på siden, han forbi. Han tar sesongens første triumf på 17. mai på sin 30-årsdag. Hurra! Han lurer nok på hva det med nordmenn, denne kolombianeren. Lurer på hva det som skjer. De kommer ut i veibanen i tusentals. Thank you.
da på for Rasmus Fossum Tiller går til og Sven-Erik Bystrøm har hjulet til Joker i Kopalliteren men dette blir NM-gull til Joker i Kopal og Rasmus Fossum Tiller fra Ringebu Gorillaen er litt usikker på om det fantastisk for lenge nå. Jo, jeg synes det også. Men det var australsk. Ville du synes det var stas å bli kalt med? Gorillaen, jeg gikk rundt I viksen og da kommer gorillaen. Danske mø, ikke minst. Det må jo være din favoritt. Ja, ja, helt klart. Jeg har ikke hørt det. Sliten ku, men... ja, jeg er ikke så god på esellyd. Som raskere enn deg. Det skjer nesten. Kom igjen, Melter. Kom igjen. Og så går det inn I det gjerdet. Og så kommer Arnaud Demar side om side med Alexander Kristoff. Og det blir Arnaud Demar. Veldig fin posisjon. Det strålende. Han gjør det altså på egen hånd her. Alexander Kristoff, han oppe på hjulet til. Han kjemper om posisjon med Nasser Mani for å få hjulet til Kittel. Edvald I annen posisjon. Det igjen Dimension Data som leder I påpløpet mye nærmere mål nå. Edvald Boasson Hagen side om side med Alexander Kristoff. Men så kommer de store. Spøtgaard! Hvem var det? Edvald tror jeg. Edvald? Ja, jeg tror det var Edvald. Jeg ikke sikker. Det en millimeter. Åh. Det ikke mulig. Det ikke mulig. Få se det en gang til. Det Alex og Edvald I front. Det en kanonspurt av Edvald Boasson Hagen. Skal ikke være Fadebulla. Ja, jeg klar, føler jeg. Det på tide å gjøre noe nå. Edvald går! Edvald har Matthews på hjulet! Kom igjen nå, Edvald Boasson Hagen! Marcel Kittel kommer! Og Marcel Kittel tar nok en overlegen seier! Kom igjen, Edvald! Med mat med Steve! Edvald, du har en kjempemulighet her nå! Og fortsatt langt til mål! Ikke gi det! Ikke gi det! Dette går ikke! Dette blir Michael Matthews! Åh, det blir Farag Breakfall av en måte! En heroisk tredjeplass! Og Edvald nå, du kommer opp nå, men det spørs om ikke det for sent. Der kommer Matthews som en kanonkule her, og så presser han ut John Degenkolb. Dette ser ut som det går. Edvald kommer! Kom igjen da! Ja! Ja! Ja, jeg kjempeskuffa. For det første hadde jeg Edvald I duellen. Jeg trodde Edvald skulle vinne etappen. Og han var desidert kjappest på oppløpssida. Han hadde vært en sykkel foran hvis han hadde ligget på hjulet. Ja, jeg så irritert, jeg så skuffet. Og jeg ville ikke gi fra meg riddertitlen, altså bare på det der. Der går han her, altså. Jeg ser folk bare står og biter negler utenfor kommentatorboden vår.
Også nå. Benatti. Daniele Benatti. Han kan jo spurte, altså. Ja, han kan det, men ikke med samme kraft som han gjorde for 10 år siden han vant på Champs-Élysées foran Tor Husov. Hvem som går på høyre side? Hvem som kom der? Mikias Arndt. Nei, det er en bra duo. Arndt setter han foran. Det et realt spurtoppgjør. Kan bli mellom disse to. Og så stopper Benatti opp. Han setter altså Albasini fram isteden. Edvald kjører fra Mikias Arndt! Kjør! Åh, jeg fryser på ryggen. Tyskeren er stiv. Kom an nå! Dette klarer ikke å tette! Kom igjen! Kjør på! Ja, da, Nicky Arsant er stiv. Han klarer ikke å tette den. Nei, han ser tilbake. Seg tilbake i håp om å få hjelp. Men det ikke noe hjelp å få. For her kommer Edvald Boasson Hagen. Nei, han nødt til å vinne. 1 kilometer igjen! 6,8 sekunder. Det klarer ikke Nicky Arsant å ta på 1 kilometer. Han ser så nærme ut. Kom an nå! Kom igjen! Det fortsatt 290 grader igjen for deg, Edvald Boasson Hagen. Før du ser målseilet 400 meter fra mål. Han graver dypt nå. Det har du gjort i snart 3 uker. Åh, det så fortjent. Det så fortjent. Ja, forsiktig nå. Da kommer det neste. Åh, ikke for langt ut der da! Han stiv, Edvald, også, ja, men det skulle bare mangle. Pinne, men det tyskeren nå. Han ikke langt bak. Han forsvant og trett ut i gjæret. 6-7 sekunder bak. Siste nå! Der du! Dette så nydelig! Det så nydelig! Gratulerer, Edvald! Gratulerer, Dimension Data! Gratulerer, Norge! Med en kjempeflott seier! Jeg elsker deg, Edvald! Dette nydelig! Du har brukt kreftene dine helt fantastisk! Du har kjørt en nydelig Tour de France! Ja! Kom igjen, dere må kjøre han inn! Kom igjen! Greipen kommer! Edvald! Det ble til den grønne veggen! Give me signs, give me reasons. Don't take away from yesterday. Create a moment, just a second. Make us feel as one again. I'm a Skjer det til der ut for Belgia. Alexander drar til nå. Dette, så det en stygg velt. En stygg velt inne på oppløpet. Alexander leder han. Viviani kommer opp på siden her med Alexander Kristoff, eller Viviani. Eller? Nei, den gir jeg til Alexander Kristoff. Truls Korseth, og nå blir det bråk hvis han tar de bonussekundene. Oi! Det der må du ikke gjøre.
Det Hofstetter, jeg skjønner at du forbanna på han, men å presse han ut der, det ikke bra. August Jensen I sjette posisjon, det blir en klippe fra Taramea frem. Ja, det gjør det, og så det vel Elliot Lietar for sport. Flandern som ligger på 7. Plass som I fjerde posisjon her. Kommer August Jensen. August Jensen, kom igjen da! Kom igjen da! Spiss Albu nå, du ligger I annen posisjon. Du har hjulet til Dylan Tøyk. Kom igjen August Jensen! Vi trenger en seier til deg og Bode, men du stivner, og det blir! August Jensen. Det blir! Med August Jensen! Ja, jeg tror det. Det bare å heise flagget. Boasson Hagen makes a last-ditch effort now to try and not only take the stage here in the OVO Energy Tour of Britain, he's trying to take this green jersey as well. 3 kilometres to go, and it's the Norwegian Edvald Boasson Hagen. Look at that gap between Edvald Boasson Hagen. You can see the power of Boasson Hagen out of the corners. Boasson Hagen now out of that final corner, lines it up. Here comes Max Rakesi. Boasson Hagen now lines up for the sprint. Here comes Max Rakesi. Can he steal this one from Boasson Hagen? The quick step floors man. He's a great finisher. Boasson Hagen elbows out, sees the finish line ahead of him. Is he going to take the stage? Yes, he is. Boasson Hagen takes the final stage ahead of Rakesi and Alexander Kristoff. Etter halvannet år med mer eller mindre regn hver eneste dag, så kom sola når sykkel-VM kom til Bergen. Ja, nå sier vi kjør. Nå det point of no return. Følg med nå. Et råkjør like. Voldsomt kreis. Idar Andersen. Oi! Oi! Hun krasjer altså. Mye uflaks her nå. Ai, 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 ai. Gi mann støttehjul. Fullstendig galskap. 190 ryttere fra 63 nasjoner. Helt vilt. Ja. Det blir en thriller. Det gjør du. Det en forrykende. Det det villeste jeg har sett. Og... Været blir bare bedre og bedre. Her det spenning, Christian. Det en eldrevild tempo vi vittne til. Det blir jevnt, dette her. Nå kommer de. Nå kommer de. Det eventyr av en folkefest. Det på gåsehund. Dette jo helt
fast på, og så har skal det være en mystisk veiskrivelse. Og det jo ikke riktig, det var det husker. Altså, det sånne øyeblikk som dette som de magiske øyeblikkene. Når de sitter I sofaen på Holders hjemme, det jo det de kommer til å snakke om, folkefesten I Bergen. Vi har fått en opplevelse som vi kommer til å huske for evig tid.